shift. A blood stain, my foot on the bed. It'll never forget the pain. The same old, same old. Ah!
too shy. Oh, see my hair, see my nail. Yeah.
Thank you, tusen takk. Thank you, vi har vært på tre uker i Europa, skjønner du. Det så fort gjort å si thank you, tusen takk. Det en glede å komme tilbake til Oslo og til Norge. Det fantastisk gøy. Og takk for at dere kommer alle sammen til Rockefeller. Det hadde vært størselig DVD uten dere. Tusen takk. Litt bråk jo ikke noe problem. Ok, neste låt fra en gammel platte. Ikke så veldig gammel, men litt gammel. Den fra 2007. Fra Grindstone. Det In the Kingdom of Kiss, You Will Be a Monster. We'll be right back.
som sagt, vi har vært på en liten Europa-runde. Så kom vi til Antwerp i, og nå må jeg ikke dritte meg ut om det Belgia eller Nederland. Det vel i Belgia. Vi reiser som buss, så vi våkner opp i ny by hver morgen. Og det det som forklaringen på at alle kommer og sier hello, Oslo, og så de i København, liksom. Det litt flaut, men det forklaringen, at man våkner opp og ikke vet hvor man men vi var i hvert fall i Antwerp. Og vi sa, nå skal vi spille litt. Det har vært nok metalmusikk. På tiden med litt jazz, og da var de veldig glad, så sa alle sammen plutselig. Ei, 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 ei! Og jeg skjønte ikke hva det var. Jeg lurte på, jeg kom frem til at det var da metalverden, de sier de. Og så jazzfolka sier det. Sånn eller et eller annet sånt. Så dette var jazz. Vi ble enige om at det var jazz. Jazzmetallrope. Og på Facebook-siden vår dagen etterpå så var det bare ai, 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 på alle sammen. Og de begynte med det i... Etter hvert så reiste folk fra den konserten, og så kom til nye konserter i Nederland og Belgia og andre steder, og vi kom med den ai, ai. Så da vet dere det, neste gang vi spiller en jazz-metall-låt, så er det det som er svaret. Nå skal vi spille en jazz-metall-låt. Hva er svaret? Ai, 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 ai! Thank you.
Tusen, tusen takk. Ai, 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 ai. Ja. Ai, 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 ai. Ja, da må det bli jazzrock. Det farlig, det der ropet der. Roper du på sola, så kommer den. Og roper du på jazzrock, så kommer den. Da blir det jazzrock, Helter Skelter.
Fire up!